Ok, velkommen til nok en episode av vår fantastiske, kjekke, snille, bra julekalender. Bare fin som skjer der, det er 24 days of pain and love. Ja, i dag skal vi bevege koppen med ballonger og luft. Ballongluft. Yes, og de som taper, de må spise en hel cayenne, pepper, chili type ting. Ja, ingen blokkeringer, kun luft. Kun luft. Ja. Ok, dette er ut forbi kanten på din sånn. Då taper jag, ja. Nej! 1-0! Och du tar ut din luft. Ja, ja, ja. Ja. 1, 2, 3. Nej, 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 nej. Du säger klart. 1, 2, 3. Det var gøy. Det var bra. Midten. Ja. Ok. Du må se klar. 1, 2, 3. Den fikk ut. Den tar jeg på litt sånn greier på at du har blåst den. Og du blåste ut. Jo, du blåste ut. Rematch. Rematch, guys. Klar. Ferdig. Gå. Nei, han stoppte, så du det. Janne, du elsker chili. Var det godt? Kjempegodt. Det er roten som er best. Du er best, Oliver. Mellom de fine sprinkles i midten. Godkjent. Bra jobbet. Det kommer nå, vet du.